Boka Hekseskogen starter på 1600-tallet, hvor vi møter en kvinne som heter Anne Pedersdotter. Hun og tusenvis av uskyldige kvinner ble beskyldt for å være hekser. Ble du først beskyldt for å være en heks, kunne du altså bli dømt til døden uten noen form for bevis. Det var stort sett bare kvinner som ble utsatt for dette, selv om enkelte menn ble dømt for trolldom. Heksebrenning driver man heldigvis ikke med lenger. Men vold mot jenter og kvinner er fortsatt et stort problem i dag. 35% av verdens kvinner har opplevd fysisk vold eller overgrep. Men jenter og kvinner blir behandlet urettferdig på andre måter også. Særlig kvinner og jenter som uttaler seg i offentligheten opplever ofte å bli hetset på nettet. Dette er et problem for likestillingen, fordi det kan gjøre at de ikke tør eller orker å si meningene sine til andre. Og vi trenger alle stemmer. Resten av boken er satt i nåtid. Mammaen til Edvard Rubicon prøver å redde Hekseskogen fra å bli hogd ned fordi det skal bygges kjøpesenteret. De som er uenige med henne skriver stygge ting til henne på internett, og hun begynner å angre på at hun uttalte seg i det hele tatt. Det ligner litt på Heksejakten som vi hørte om tidlig i boka. Ikke at moren til Edvard blir brent levende heldigvis, men folk prøver å stoppe henne fra å gjøre jobben sin ved å være slemme mot henne. Likestilling handler om at jenter og gutter skal få de samme mulighetene og rettighetene. Det burde jo være en selvfølge at alle behandles likt og like pent, og ingen burde trenge å være redd for å bli utsatt for vold eller trakassering. Men sånn er det ikke. I mange land får ikke kvinner og jenter bestemme selv over egen kropp, om de kan ta utdanning, eller hva de kan jobbe med, eller hvem som skal styre landet deres. Og mange flere kvinner enn menn er fattige. Selv i Norge, som er blant de mest likestilte landene i verden, gjøres det forskjell. Det er mange flere menn enn kvinner som får lov til å bli sjef, for eksempel. Og menn tjener også mer enn kvinner. Verden har heldigvis blitt mer likestilt de siste tiårene, og i likestilte land har mange flere bedre helse, økonomi, levestandard og utdanning. Det betyr jo at når både jenter og gutter får lov til å være med og bestemme, blir hørt for de samme mulighetene, får alle det mye, mye bedre i hele verden.